Ok, da skal jeg poppe ut og skjølle litt I hagen. Det blir fint. Så se om han får til å ta nye triks. Se om han har skillsen inn fortsatt. Hei, filme. Nå må du se noe ut I. Hei! Ja, jeg har vært heldig til å ha fått vært med Sebastian ut I hagen. Det har vært en liten challenge, så vi ser om jeg klarer å rippe dere røret her I dag, vet du. Det klarer jeg sikkert da, vet du. Så det jeg har håpet på nå, at Sebastian klarer å putte ned noen bra skills her da, så at vi får noe på film, så det ikke blir bare jeg som ruller. Det ment du tar et nice triks. Høkkert! Høkkert! Jupp! Wow, wow, wow! Ikke verst, ikke verst! Boss life! Boss life! Ja! Ja! Gangster! Ja, hva tenker du om din spotten her? Tenker jeg at du skal gjøre noe stisi. Og du, jeg tenker at du skal gjøre noe stisi. Hvis du ikke gjør noe stisi, så skal jeg gjøre noe som litt mer stisi enn deg. Ok, da prøver vi da. Challenge. Vi skal ha det, vet du. Knaka fælt. Ærlig?